Og det var ikke oss, nei, det var ikke oss. Han kom inn og tok en skjermetable og snakket med han. Han var i grønne og tok en skjermetable. Da har du hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min YouTube-kanal. I dag så skal jeg og Fredrik, altså også kjent som Nordavindens, spille yes. Sky Giants. Halla. Halla. Hallo, er du klar til å spille Sky Giants? Yes, det er jeg. Skal vi se, det er bare vi to som er på lag. Ja, det stemmer nok. Det er bare vi to. Sky Giants Mini eller noe sånt. Ja, det er sikkert noe sånt. Ja, det tror jeg kommer til å bli skikkelig spennende. Skal vi se, de er vel ikke så, de er ikke så veldig store øyene her heller. En skjermetable der, og da midten, ja, der kan det bli bra. Ja, har du spilt mye Sky Giants, du, eller? Ja, altså, jeg har ikke spilt så veldig masse, egentlig, men jeg har spilt litt rønne. Ja, men det er bra. Jeg har ikke spilt så forferdelig mye, heller, men jeg har fått en liten sånn taktikk, da, at vi bare tar alle Diamond Orsa og masse gold i starten, og så er det rett og slett bare å punge på, som det heter så fint, ja. Når det starter. Det blir veldig bra. En ting som jeg bruker å gjøre i hvert fall, jeg fokuserer veldig mye på enchantment, enchanting. Og kombinerer så sharpness ensverden med en, og så får du to og sånn. Det er veldig, veldig lurt i hvert fall. Så da har du ja, en veldig stor fordel til å bli sterkere. Ja. Så får vi kjente alle sammen, så det er jo superbra det også. Det er det. Skal vi se når warm-up left, 10 sekunder igjen til warm-up er ferdig. Åh, ja. Spennende! Skal vi ta oss og løpe til midten, eller? Det er vi først. Ja, eller skal vi bare vente til de andre tar den? Jeg skal ta i alle fall det enchantment-tablet der, før de andre tar det. Så vi får sikre det, hvis jeg får til å ta det. Og det får jeg, vet du. Supert, da får vi en. Kan vi bare ta og enchante i midten, eller nei, nei på basen vår. Det er bra. Og så kan jeg godt bruke litt... Nå har jeg... Oi, nå klør jeg nesten. Jeg har veldig mye gold, så jeg kan godt kjøpe noen sånne blokker så vi kan tette i en giant. Sweet, ja, det må vi ta og gjøre. Ja. Det må vi ta og gjøre. Må du dekke for helt, eller? Vi burde vel egentlig det. Ja. Jeg har veldig mange som bruker bue. Herregud, hvor irriterende. Jeg får på gianten. Gjemme seg opp i trærne og sånn. Det høres ikke helt bra ut. Litt jeg på leke Tarzan. Tarzan. Ok, jeg har fått tak i hvert fall blokker nå, så nå blir det skikkelig betetning her, og satser på at det her blir bra. Yes, jeg vet ikke hvor mange lag vi trenger, ja. Fungerer med to, tror du det? To høres ut som greit. Ja, det fungerer med to på siden her, men da må vi... Skal vi se her nå. Tar jeg kjent den, og den. Og så egentlig er jeg ganske gutt å gå akkurat der. Her er en del sverd da. Må jeg ta og gjøre om til wood. Og wood har vi ikke her. Og det var ikke oss, nei, det var ikke oss. Han kom inn og tok en skjermetable og snakket med han. Han bare gikk rett foran meg og tok en skjermetable. What? Jeg kommer etter. Og så har han keep, de har keep inventor da, vet du. Sant det. Åja, stemmer det. Sant det. Æsj, så dårlig. Æsj, så han ikke. What? Ja, for en luring. Ja, går det å lage enchantment table eller noe sånt da? Det tror jeg ikke. Men jeg bare, skal vi se, jeg bare tar og stikker over på andre, ja, og tar den der i stedet for. For en luring, altså, så det gjelder det. Men jeg plutselig var to sikker på det, jeg bare, shit, hvem er det her? Og så tar jeg og kjøper meg bare en enkel bue, og da er jeg klar. Da stikker vi. Ok. Ja, let's go, buddy. Jeg har ikke bue, da, men da tar jeg og stå for nærkampene. Gjør det. Skal vi se her nå. Der. Og så går vi over. Der, ja. Let's go! Ja. Det er folk her, da, og beasten er vel sikkert tatt ut, men da kan jeg i hvert fall prøve å ta han her. We do. Skal vi se. Ta han. Ja, han har ikke sjanse. Han er da. Der, ja. Nei, det fortsatt ikke. Nå da. Kom igjen da. Nå. Åh, han tålt mye. Han tålt skikkelig mye. Ja, grønn er jo der da. Jeg vet ikke. Skal vi holde oss litt i midten, eller skal vi ta oss og gå rett på noen andre? Hva vil du? Nå skjønner jeg. Nå blir jeg drept av grønn her. Jeg skjønner.
Ok, det er... Kan det skje, jeg tror faktisk den fikk, den tok beasten, og så fikk den sånn dobbelt-health-ting. Sånn health-boost-greier. Ja. Det tror jeg brått de har fått, ja. Det tror jeg også. For han hadde veldig, veldig mye liv. Der, power 1 bue, sweet. Her er det nok til å lage meg bue til. Får jeg vel sannsynlig masse power 2. Jeg tar også og miner masse sånne emeralds igjen, og så jeg har litt lyst til å enchante masse jeg også. Få noen bra saker. Der, power 2 bue, og Satanias 2 sverd. Det er nice. Og så, ja, ok. Så lenge de ikke tar oss, så er jeg ganske happy. Det er bare grønnene som er igjen, ja, faktisk. Åja. Wow. These are the green ones left. Ja, men da skal vi... Og gold har de livet av dem, eller? Gold har faktisk livet av. Det er en på gull igjen. Skjer det som er. Skal vi gå og ta han da, for han blir lett å ta. Ja, nå er beast her som spawner. Åja, da tar vi den. Hva skjer? Så masse grønn her også. Oi, herregud, fikk jeg effekt på meg her. Ja, nå kommer grønn også. Han er, beasten er ikke lett å ta, han driver og tuller med meg. Her kommer, Det er jo til, sweet, nå fikk jeg helt pust. Åh, så bra. Dobbelt som hjertet. Det er nydelig, jeg tar også å ta grønn igjen nå. Yes, jeg blir med. Han tullingen her driver bare og løper. Skal han ikke gå til oss nå, det gjør han sikkert, det gjør han, vet du. Åh, det gjør han, vet du. Det gjør han. Da følger vi at det er, da tar vi en. Kom igjen. Åh, han er sluring, altså. Der, vet du, nå tar vi en. Vi tar en. Der, ja. Sweet. Sweet. Takk. Da skal jeg bare tette igjen dobbelt her, altså. Det blir vanskeligere neste gang. Ja, du blir med, ja. Det er bra. Der. Det er nydelig. Det er bra. Herlig. Sweet, så sweet. Bra. Da skal vi stikke og ta gold, eller? Yes, vi kan ta og gjøre det. Han er i hvert fall oppe i tabben til meg, litt som innimellom. Han går litt sånn litt ut og inn, skal du si. Ja, jeg så han i hvert fall. Han er på øya si, tror jeg. Ja, han er det, så vi kan gå og ta han. Jeg er litt redd for grønn, sånn at han kommer og tar oss. Hvis du okay, i hvert fall... Ok, men da tar jeg gold da, så passer du på grønn. Ja, ta oss og gjør det. Kan du prøve å... Ja, det kanskje fungerer ikke så veldig bra. Ok, gold døde, og nå tar jeg... Ta gianten. Ja, supert. Ja, det var veldig lett det her. Nå vet ikke jeg hvor gold har sånne der sekunder på seg. Der, ja. Jeg har 9 sekunder, tror jeg. Jeg skal drepe han også. Jeg kommer her, da. Sweet. Her, da. Jeg har dobbelt så mye liv, vet du, så det blir mye lettere. Veldig bra. Der, ja. Og så fikk jeg Rampage. Det er kult, da. Da får han ekstra gull hvis han dratt det. Men det skal ikke han få lov til. Kanskje grønn prøver seg å ta meg, altså. Den får ikke det. Den prøver å skype giant vår, yes. Men det får de ikke, det tror jeg ikke. Åh, jeg har han nesten her nå, altså. Han er veldig aggressiv her nå, men jeg klarer ikke... Ok, han kan få det skype giant vår, ja. Der er 15, 12, 10... Jeg må ta og dekke gianten litt bedre. Men jeg tar altså... Der, vet du. Sweet! Nydelig. Da er det, hvordan ligger grønn da nå? Har de... Oi, de har, vi begynner å miste liv, hva skjer? Jeg vet, de kan skyte, de skyter med bue. Fra deres... Oi, da må du tette igjen da. Yes, jeg gjør det nå. Det er bra. Jeg må rett og slett bare komme. Jeg gidder ikke å riske å drive og prøve å hoppe, så jeg tar også... Bygger meg litt, eller tar litt tre. Og... Gjør sånn. Hvorfor har jeg fått enda en boost? Fikk du en boost, ja? Jeg drepte gianten sikkert. Det er ikke noe å være. Jeg dekker bare ene siden, så de ikke har muligheten til å skyte på gianten. Ja, det er bra det. Jeg tar også... Nei, nå... Jeg er jo level 20. Oi, det er en her. Varsel her. Ok, jeg kommer. Varsel her. Jeg kommer. Come on. Der tok jeg han. Ok, han tok... Ok, vi har 43% igjen. Vi er litt dårlig an, altså. Nå tror jeg vi må ta Geralt skikkelig mye opp. Jeg tror det er lurt. Jeg har faktisk level 24, så jeg lurer på om jeg... Vi må ta og kjøpe til potion, sånn, for nå må vi være aggressiv. Dobbel, ja, ok, nå må vi virkelig være litt aggressiv, for nå må vi virkelig ta ham ut. Skal vi se... Hurting. Der. Deadly poison skal vi få litt rann på dem, og...
Swiftness. Poison her, hvis du får kastet på poison på ham. Så blir det ganske bra. Så ja, dem skal, den skal ha. Skal jeg også kjøpe meg noen del piler. Poison, her. Instant damage. Øksa mi skader mer egentlig da. Så health, regeneration, det har jeg ikke råd til. Men health er råd til, ok. Da er jeg good to go, er du klar? Jeg er klar. Yes, da må vi ta og finne begge grønnene. Enen står der i hvert fall, basen. Det er noe en... Skal vi gå via her? Han er bak oss, han er bak oss, han. Jeg tror den er, eller skyter den. Nei, han tar den, han tar den, han tar den, han tar den. Nei! Nei! Åh, er det mulig? Ja, han kunne komme fra egentlig, jeg så han ikke. Nei, jeg så han ikke heller, jeg la ikke merke til at han kommer, jeg skjønner ikke hvor han kom fra. Nei, det er det, han kom sikkert fra Mira, han gikk sikkert imellom, vet du, i jorden. Ja, der jeg hadde tenkt å gå. Ja, de har laget vei der. Ja, ja. Men, altså, vi kan jo ikke vinne hver gang, men det kan var spennende det. Runde da. Det var det. Veldig spennende. Ja, så GG. Hvis du likte videoen, så sjekk ut Nordavind først, og så legg gjerne igjen en tommel opp, og så snakkes vi i neste video, folkens. Ok. Har du lyst til å si noe? Ha det bra.